I dag har vi tatt turen til Guttorm Nygård på Røsnes gård i like utenfor Halden på Viksletta. Det har vi gjort fordi at vi ønsker å se litt på dyrking av åkerbønne, som blitt mer aktualisert med ønske om å produsere mer norsk protein for å kunne erstatte deler av importert soja. For å oppnå mer nærprodusert og mer bærekraftig produksjon. Ja, hei Guttorm. Moro å komme hit til veldrevne, flotte Søndre Røsnes for å snakke litt om åkerbønndyrking og hvordan du driver gården. Kanskje du kunne si litt om drifta først? Det kan jeg gjøre. Vi driver med kornproduksjon og slaktekylling og noe leiekjøring ved siden av. Ja, det jo en allsidig drift, skjønner jeg, du driver. Hva årsaken til at du har gått inn på åkerbønnedyrking, og hvor lenge har du holdt på med det? Åkerbønner har vi andre år i år, og det primært for å få et vekstskifte, og økonomi da blir jo da som også med i det bildet her. Og du prioriterer åkerbønner foran erter, har du noe erfaringsgrunnlag med erter også? Vi har hatt erter noen ganger, og erter går veldig bra når det fine høsteforhold, og kan være en stor utfordring når været ikke på vår side. Min erfaring med åkerbønner at det en enklere produksjon når det gjelder høsting. Ja takk, da tror jeg rett og slett vi går ut i åkeren, Guttorm, og så ser vi litt på, det er tid for å ugrassprøyte nå, ja, like før i hvert fall. Så ser vi på hva vi kan finne der, om det noen utfordringer. Ja, det kan vi gjøre. Åkerbønnene konkurrerer jo dårlig med ugrasset, og bruk av bassagran, i stedet for å kjøre en gang, så anbefaler vi at det kjøres 2-3 ganger. Første gang i det stadiumet vi har her på åkerbønnene, og forholdsvis smått ugrass, frøbladstadiet til de første varige blad, 20-25 gram på målet, så kommer vi igjen cirka en uke etterpå med 30-40 gram, og hvis nødvendig en tredje gang cirka 10 dager deretter med igjen 30-40 gram. Den skal være oppmerksom på ved bruk av bassagran, at i det flotte været vi har nå, så skal han unngå å sprøyte når det over 18 grader. Bassagran har en tendens, og særlig åkerbønnen, til å kunne svi litt av bladkantene, så det må han være oppmerksom på. Så kjør tidlig på morgenen, eller på kvellinga. Noe av det i ugrasen som dominerer her, jordrøyk, som vi ser her. Det vassarme. Og bassagran veldig god på vassarme. På jordrøyk så har den 75-90% effekt. Så har vi balderbrå, som bassagran også veldig god på. Mens rødtvetan, som vi ser her, den svak på. Ja, Guttorm, vi snakket litt om grasugras, tunrapp, men du nevnte også litt utfordringer med hønsehirse. Og at du kanskje litt redd for den, om vi passer på å kontrollere den? Ja, den har jo kommet for å bli her, så langt syr i Østfold i hvert fall. Så den føler jeg at vi må ta på alvor. Så det litt interessant i de forskjellige kulturen vi har, og så få bekjempe den på en ordentlig måte hvis vi ser den. Ja, det jeg helt enig med deg. Det jo regnet som verdens tredje verste ugras, så det mer utfordrende enn en flogavre, så den skal man passe på. Lukere holder kontroll. Og da kan vi jo titte litt ned her og se på noe grasugras, og så alternativen du har for å bekjempe grasugras i åkerbønne, det Cetrola. Alternativt Agil. Og da en 75-150 milliliter på målet. Ja, det ikke mye ugras å se her. Litte grann, og den har fine åkeren, Guttorm. Her ser vi noen eksempler på tunrapp grasugras. Med den typiske båtforma spissen, som dere kanskje kan skimte her. Ellers så nevnte jo Guttorm dette med hønsehirse, og utfordringene med den, og viktigheten å passe på den. Og
for å bekjempe både tunrapp, hønsegirse, eventuelt flogavre, så kan den kjøre Cetrola 75-150 ml alternativt agil. Og det bør da gjøres cirka en uke etter at den har kjørt den siste frøgrasbehandlingen for å ha litt avstand.